Hei, i denne videoen skal jeg snakke om påstanden om at man kan spise så lite at man senker forbrenningen sin, eller at det å spise for lite senker forbrenningen, eller det å hoppe over frokosten senker forbrenningen. Rett og slett ting som skal endre hvilken effekt vi får av det vi gjør. Så påstanden starter jo ganske enkelt med det at det å spise frokost starter forbrenningen vår. Den er det bare å legge 100% død. Det finnes ingen faktisk hold i det. Forbrenningen vår, den går kontinuerlig. Hvis forbrenningen vår hadde stoppet, så hadde vi dødd. For forbrenningen er at kroppen gjør om mat til energi og produserer varme. Hvis du får 2 grader lavere kroppstemperatur, så er ikke det særlig bra. Så se for deg hvis forbrenningen din glemmer å starte, da er du død. Så vi vet da at forbrenningen den går hele tiden, fordi du eksisterer hele tiden. Så da er det først ut av mye tid, jeg gidder ikke å bruke så mye tid på akkurat det. Men jeg vil snakke om det med for lite mat kan senke forbrenningen. Og det er på en måte litt hold i det, men ikke på den måten vi tror. Så det som skjer når du spiser mat, det er at kroppen får energi, og så kan du bruke den energien. All energi du får til overs, lagrer kroppen. For kroppen synes det er konge med energi tilgjengelig. Den er veldig, veldig redd for at vi skal få for lite energi, for dessverre så har ikke den hengt med i utviklingen, og ikke fått med seg at det er både Rema overalt, og Deli de Luca er åpen på søndager, og til og med nattåpen, så maten er tilgjengelig. Den lagrer. Men det som skjer når vi spiser mindre og mindre mat, det er at kroppen prøver og stoppe forbruket vårt. Og på den måten kan man oppleve at forbrenningen vårt går ned. Det vil si at du føler at hei, jeg går ikke ned like fort, jeg har lavere forbrenning. Men det som i realiteten skjer, det er det at kroppen bruker A, mindre energi ved at du får lavere energi, og pittelitt at den kanskje bruker mindre, men det er ikke nok til å påvirke. For det den gjør da, det er at det er ingen bryter som kan skru ned hvor mye energi du bruker, men den kan skru ned hvor effektiv du er. Sånn på slutten av en prep, så vil utøvere merke at de er sløv i hodet, at de velger alltid sitt i stedet for stå. Gestikulering er null eksisterende, og uttrykkene i fjeset er sånn her. Det er lavere forbrenning. Det er rett og slett bare at du rører deg mindre, og at du gjør mindre. Og dessverre så er det ikke sånn at kroppen vår sin sånn totale forbrenning går sånn sinnssykt mye ned, men den kan gå ned. Så det forklarer hvordan vi kan oppleve at noen, ofte jenter, kan ligge på 1000 kalorier eller mindre, gå 2 timer cardio og trene 2 timer styrke om dagen og fortsatt ikke gå ned i vekt. Fordi utenom den aktiviteten så bruker de nesten ingen kalorier. De er zombie, hodet er nesten skrudd av, og de rører seg ikke. Dit skal vi aldri komme. Da har vi gjort en feil, og vi mislyktes. Men det er greit å være obs på det at ved å kjøre seg alt for lavt mat, så saboterer du for deg selv. Det er mye bedre å spise mer mat og røre deg mer. For problemet er, når vi er på en vekttap-prosess, eller jeg skulle kanskje ha et bedre ord for det, når vi prøver å slanke oss, så er det dessverre sånn at om vi klarer å gestikulere akkurat like mye som vi gjorde når jeg, for eksempel, hvis jeg er 100 kilo i dag, og jeg sitter sånn her og rører meg masse, og jeg gjør akkurat det samme når jeg er 90 kilo, så vil ikke det gi like mye effekt, for det er lettere for meg når jeg er 90 kilo. Jeg må flytte mindre vekt. Så du må gjøre mer når du går i vekt. Kombinerer du det med at du spiser mye, mye mindre, og kroppen er skuddet, så må du gjøre enda mer. Så derfor opplever vi, og vi har det der ryktet rundt det, at forbrenningen stopper opp, men det er ikke mulig. Forbrenningen kan ikke stoppe opp, da hadde ingen dødd av underskudd, da hadde ingen dødd av sult, men kroppen er fantastisk god på å klare seg på lite mat. Så det er ikke farlig å være på lite mat. Altså, vi har jo eksempler på mennesker som nesten ikke har fått mat i lange, lange perioder, og det går ikke bra, vil jeg si, men det går greit. Så ikke vær redd for at deres forbrenning kommer til å stoppe opp, men vær obs på de tingene. Hvis du er på diet nå, og du merker at du begynner å bli sløv, og du begynner å bli lat, ta deg i det. For hvis du begynner å bli lat, hvis du velger å sette deg i stedet for å stå, hvis du velger å sette sånn her i stedet for å gestikulere, så ender du opp med at du må spise mindre mat på sikt. Så rør deg masse, derfor vi trekker sånn som skritt. Det er veldig, veldig viktig. Så klart, søvn og alle sånne ting påvirker de her tingene veldig mye. Begynner du å få lite søvn i tillegg, så blir det her en ond spiral, men det er et annet tema. Så jeg håper at det her svarte litt på det i forhold til det med basalforbrenninger og våres forbrenning generelt. Dessverre er det jo sånn at den største bolken av det vi forbrenner, er det kroppen bruker på å holde oss i livet. Så vi har dessverre ikke sånne uendelige muligheter for å påvirke våres underskudd. Du kan ikke gå 10 timer cardio om dagen hvis du vil. Så det å ha kroppen i balanse og på et sunt sted hvor kroppen da vil bruke energi, det er mye, mye, mye bedre enn at vi bare kutter alt vi klarer og så prøver vi å gå masse cardio. Så jeg håper at dette svaret
hjelpe litt i forhold til det, hvis du har tenkt noe på det, og si fra hvis du lurer på noe annet i forhold til det her.